Hei så sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny challenge her med meg. Den challengen her, den vil da erstatte Grella challenge på grunn av at jeg skal være såpass ærlig å si at jeg ble litt lei. Jeg filmet inn i forrige uke, så filmet jeg inn en Grella-episode. Men den valgte jeg å ikke publisere, fordi jeg har merket i en veldig lang tid at jeg har kjedet meg med gameplayen i den let's playen, så den blir da satt litt på vent til jeg finner ut hva jeg skal gjøre med den. Denne episoden her sier jeg fra meg en eneste gang om, og kommer til å bli veldig kort, på grunn av at jeg har allerede spilt en episode av det her, men programmet tullet det til, så ikke noe av det jeg filmet inn ble tatt opp. Så jeg var ganske rasende når jeg fant ut av det, så klokka nå 12:15 natt til søndag. Jeg kjempesliten etter å ha sittet i nå 4 timer i strekk, og spilt, det var 1 time totalt, bare var unødvendig. Så derfor så da, må jeg da prøve å få tatt opp igjen de trådene på de to let's playene som da ble borte. Så det gjelder da Asylum Challenge og Spore. Så de to kommer da til å bli korte den uka her. Men i alle fall, i Asylum Challenge, jeg kommer til å kjøre litt egne regler på det. Jeg kommer ikke til å kjøre slaviske regler, sånn som det står på forumet til The Sims. Men jeg kommer til å kjøre da min egen vri. Men jeg har da 5 senger, tror jeg det er. Skulle si 2, 4, 5. Og det vil da også si at da går jeg da mot medium på mode. Men jeg vil da ikke gjøre det sånn at simmene mine kan ha jobb, så det blir da litt mer mot hard mode. Og jeg vil da kjøre 2 ambisjoner før jeg da er ferdig, og i den episoden som da ikke ble spilt i, så fullførte jeg da første ambisjonstrinn, så jeg har en da bare 3 stykker. Vi har endelig fått en seng, så jeg må bare få nyte søvnen helt til... Nei, jeg vil ikke ha det bare. Så jeg må bare få nytt søvnen til jeg våkner opp. Jeg har ikke lov til å styre de 7 andre simmene der, men jeg har lov til å pause spillet ved midnatt. Men kun ved midnatt, for å da se om for eksempel de kleptomane simmene har tatt noe, eller for eksempel om noen har lagt da den her i utstyrslista si, for det er på en måte ikke lov til å reservere ting. Og alle simmene, de har da trekket gal, og alle har da et negativt trekk til, i tillegg til gal. Så det her skal egentlig bli veldig spennende, og jeg gleder meg veldig. Vi begynte på 500 simmeler, og vi har malt malerier, sånn at vi nesten da har tjent 1000 simmeler på det. Det vi gjør her nå, for nå ser jeg at doen her er ødelagt, så da står vi opp og så reparerer vi den, for nå er vi nesten fullt på søvnen, og vi må skikkelig på do. Vi vil gå opp i nivå på maling, det kan vi få til. Og så, ja, jeg vet ikke helt hva mer jeg egentlig skulle si der, men ja. Da går vi i hvert fall på do når den her er ferdig. Og jo, det jeg skulle si, men som jeg egentlig da glemte, det var jo da at alt det Karin fant noe mat i søppelbøtten, den ser fremdeles spiselig aktig ut, flott, men alle tingene vi har, herregud, nå starter det, vet du. Det begynner da på det billigste, og etter hvert som jeg da tjener meg penger, så vil jeg da kunne oppgradere ting, eventuelt så kan jeg da oppgradere med de her delene som jeg finner rundt omkring det jeg da for eksempel reparerer toalett og sånn. Kan du være så snill å gå på do før du tisser på deg? Og den simmen jeg styrer, den heter jo da Cassie Solberg, og dere skjønner da kanskje fort at det er en sim som er faktisk basert på meg. Så det var egentlig litt gøy å da ta en litt sånn sim-self på 90-an, for det er en stund siden jeg har gjort det, det er rundt 1 års tid siden. Og vi har fått veldig mye mer i spillet siden den tid, som da er litt mer min stil. Og de andre simmene her, de er da gjort random. Men samtidig så har jeg da prøvd å da holde karakterer på dem. For eksempel hun ser bak her, og da tenkte jeg at det skal da være en sim som har spiseforstyrrelser. Så ser vi da at hun da er sykelig tynn. Men så har vi da
ja, for eksempel hun her da, hun har da, hun har den trotser, har da motsatt problem som den simmen der. Jeg ser egentlig først nå at jeg egentlig veldig liker klesstilen sin, i tillegg til at jeg har motsatte problemer, så det var egentlig litt morsomt. Men jeg kan ta en presentasjon av dem litt senere, men akkurat nå så vil jeg bare fokusere litt på gameplay her, for som sagt så blir ikke det en så veldig lang episode. Jeg tenker kanskje rundt et kvarters innspillingstid, så får det bare bli da med hvis jeg må klippe litt og sånn. Så igjen, jeg beklager veldig, men det veldig sent nå, og jeg ville på en måte levere det jeg hadde tenkt å produsere i løpet av den uka her. Så derfor måtte jeg da bare begynne på nytt igjen. Så det var veldig kjipt, men sånn dessverre livet. Da tar vi og reparerer den her, og så det huset her, det har jeg ikke bygd selv, det fant jeg på galleriet, det fant jeg da ved å søke på hashtag Asylum Challenge. Så jeg litt usikker på hvem som har bygd den, jeg husker ikke helt artistnavnet. Men det mulig til neste gang jeg kommer med en ny episode at jeg da har bygd et eget bygg. Eventuelt at jeg fortsatt her. Vi får nesten bare se igjen hvordan uka mi blir i løpet av neste uka. Det her begynner allerede nå å bli litt sånn halvveis frustrerende, fordi altså, folk har full autonomi, så de vil gjøre ting selv. Men samtidig, som du ser på hun her, hun stinker. Folk går rundt i nattpysj, og i tillegg så det da stengt inne her, så de kan på en måte ikke gjøre noen ting. Så det skal bli veldig spennende hvordan det her går til slutt. Jeg veldig, veldig, veldig spent. Men hva du vil? Selge 3 malerier og gå opp i nivå i maling. Jeg skal bare prøve å få dusja her, og så skal vi da få fullført 3 følelsesladet malerier. Så det kan vi da prøve å få til med dusjen her nå. Hvor lenge du ukomfortabel? I 28 minutter til. Forhåpentligvis så hun her snart ferdig i dusjen, sånn at jeg kan da gå inn og ta en kjapp dusj, for da blir vi da energiske, og da kan vi da lage et energisk bilde. Så da går vi da og tar en kjapp dusj, og da burde den her snart gå ut nå, 0 minutter, så da forsvinner den nå straks. Kan du være så snill gå hit? Kan du gå dit? Takk. Ta en kjapp dusj. Herregud, nå skal det være sånn glitch her, når ting går litt tregere, for nå har klokka så sent, vet du, så da skal vi da bare få gjort sånne ting. Det jo så utrolig fint, vet du. Men da går vi hit, og så, nei, det var ikke en ting, nei. Greit, men da kan vi gå og male et stort maleri. Der var det noe som dyttet med søppelkassa, hørte jeg. Han høres ut som sint. Så vi snart kommet da til nivå 4 i maleferdigheter, som et av delmålene på det trinnet her. Og så skal vi da selge 3 malerier til samlere. Og så det jo da de følelsesladde maleriene, så det må jeg prøve å få til. Der klarte jeg å snakke meg forbi midnatt, så da får jeg, jeg har ikke sjekket inventoren til Simon her, men jeg tror ingen har stjålt noen ting. Altså ingen av de kommer seg ut heller, så jeg tror det skal gå bra. Så det blir på en måte litt sånn der Big Brother, på en måte. Alle sammen stengt inne i et rom. Så det masse intriger som kommer til å skje, og ja. Jeg egentlig veldig spent, og det her var jo et seerønske. Så ja, jeg som sagt veldig spent på den challengen her. Hvordan det kommer til å gå. Der klarte vi nivå 4, og da kan vi begynne med klassiske malerier, for dem maler vi bra. Mal på satellit kan vi få til. Åh, det var egentlig et søtt bilde det her. Mal gatekunst, det kan vi bare droppe. Vi begynner å bli litt sultne, så vi kan prøve å få spist litt etterpå. Kan vi ta så krangle litt med deg? Bare få... Hvordan blir jeg sint? Da må vel kanskje noen andre gjøre noe mot meg, jeg litt usikker. Hvordan forskjellige følelseslada malerier det vi kan gjøre, egentlig? Det jeg litt usikker på. Men vi kan i hvert fall gå nå, og så kan vi lage, ja, bare ta et kjapt måltid, frokostblanding. Det helt i orden. Og så jeg litt redd for at noen skal ta over her, så jeg må bare prøve å kjappe meg etterpå til å bare hoppe på neste maleri.
Så det som egentlig da skjedde i forrige episode var at, som sagt, jeg bare drev og matet her, og så viste jeg dere hvordan simmene her er, men det begynner jeg ikke med nå igjen, for det nå begynner det å nærme seg slutten her nå. Så jeg ville bare fokusere litt mer på gameplayen her nå, før enn å... det står en vampyr utenfor døra mi. Shit. Men jeg ville i hvert fall da heller fokusere på gameplayen, enn å begynne å vise dere ting på nytt igjen her. Nå er vel alle sengene opptatt, det er de. Så kan vi ta oss og snakke med Harald. Kan vi... ondskapsfull. Skrik forbudte ord. Jeg må bare prøve å bli sint, sånn at jeg da kan få nærm. Jeg er litt usikker på hvordan jeg kan få... Nei, jeg tror ikke jeg får til det der. Så du kan gå og bruke den. Men hvordan skal jeg få til sånne følelsesladde malerier da? Det er jeg faktisk ikke helt sikker på da, altså. Kan du gå og male da et stort maleri? Ok, hun bare går rett gjennom benken, det jo helt i orden. Jeg faktisk ikke helt sikker på altså, hvordan jeg får til dere følelsesladen og vriene. Står det noen ting om det her? Skal vi si i bestemte sinnsstemninger? Klipp på safli? Nei. Det går ikke. Nei, da er jeg faktisk ikke helt sikker. Selg et maleri, det kan vi få til. Det er på en måte ikke så veldig viktig med denne grindingen her, men jeg bare gjør det fordi jeg er vant med det. Reglene på den challengen her, det kan jeg poste i beskrivelsen under den videoen her. Da kan, hvis du har lyst til å prøve deg på den challengen her, så kan du gjerne gjøre det. Og skriv gjerne hvordan det går for din del og alt det her. Men vet du, da tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Nå vi er ikke helt på 15 minutter, men vi nærmer oss veldig. Og jeg må nesten få spilt inn en Spore-episode også, sånn at vi da får den opp og går. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen til en litt lengre episode med Asylum Challenge i neste uke. Ha det bra, og en riktig fin dag videre!